Og velkommen tilbake til Everything. Alt. Vi nå en plante. Jeg skal nå joine blomstene her. Ja. Can descend to level below. Noe annet jeg kan gjøre. Videre til den snakkebobben der. Det går ikke veldig raskt, altså. Jeg gress som kommuniserer med gress. Jeg kan joine disse, tror jeg. Nei. De så helt like ut, men ok. Det et dyr i nærheten. Der har vi snakkebobler. Hva dette for noe? X. Så bare kunne klemmet meg selv, så hadde livet vært mye lettere. For da føles ikke det samme. Der det noe. Vi kan samhandle med. Hei, venn. Det ser ut som at du har sett ting fra en liten ting sitt perspektiv. Nå lurer du kanskje på hva det å se ting fra den andre siden. Til å se ting fra den større siden. Side. Kan jeg descende til noe? Skal vi se. Vi en øyenstikker. Ok. Get close. Nå går vi sakte. Jeg får ascende da. Jeg kan ascende til en gress. En plante. Du ser skarp ut. Fortell meg. Trenger jeg å frykte noe? Vær så snill. Skriv hva enn det ned på et ark. Og kaste ut for en klippe. Der det noe annet. Ja, vent litt da. Jeg vil se hva den soppen der vil si til meg. Jeg føler på meg noe veldig, veldig smått i ferd med å skje. Dette episoden jeg planter. Skal vi se, kan du ta den snakkeboblen der? Ja. Så noe stort. Så noe smått igjen. Det hvordan alt ser ut til å gå. Der.
Jeg håper virkelig jeg kan overleve den sola her i dag. Det har vært en tøff uke for disse chestnøttene. Ikke hva det heter på norsk. Håper du har det bedre. M. Hva er det for noe? Oh! Hvordan går jeg tilbake? X? Nei. Nei. Åja, se. Skal vi prøve å ascende igjen til et tre. Jeg har en jobb å gjøre. Selv om det ikke ser ut som det for deg. Men jeg må være her for å gjøre dette. Du har også en jobb, Sserpx. Nå, gå tilbake til jobben din og la meg være i fred. Se på det. En nettle. Vet ikke hva nettle er. Antar at det ikke burde være overraskende. Det er noe med deg da. Og det er kanskje jeg som er en nettle. Jeg kan ikke putte fingeren min på det. Du har ikke en finger. Oi. Er gress en ting eller flere ting? Jeg er virkelig ikke sikker. Jeg ser på det begge veier. Hva er det der for noe? Hva det er? I find it a little difficult to say what the subject matter of this seminar is going to be, because it's too fundamental to give it a title. I'm going to talk about what there is. Now, the first thing, though, that we have to do is to get our perspectives with some background about the basic ideas which influence our everyday common sense, our fundamental notions about what life is about. Ideas of the world which are built into the very nature of the language we use and of our ideas of logic and of what makes sense altogether. And these basic ideas I call myth, not using the word myth to mean simply something untrue, but to use the word myth in a more powerful sense. A myth is an image, in terms of which we try to make sense of the world. Jeg bare skrudde av mikrofonen min imens han snakket. Jeg har ikke så veldig lyst til å snakke imens sånne cutscene-karakterer snakker. Jeg har brukt 10 minutter i denne her lille gressplenen. Dette ser veldig familiært ut. Jeg har vært her før. Jeg er sikker på at jeg har sett deg.
Men jeg kan ikke helt finne ut når eller hvor. Jeg bare prøver å komme meg til et tre, så jeg kan bli større. Jeg fikk en... Oi! Der er det en frosk. Kanskje han klarer å gå litt fortere. Skal vi se. Hva var det for å bytte ting? Var det... Det var... Vent litt nå. Oi! Se her, ja. Da er vi en frosk. Jeg tror frykten. Jeg tror jeg frykter. Der har vi nødt. Å bli glemt mer enn døden. I det minste gir det meg noe å uroe meg over i livet mitt. Jeg prøvde å leve i ørkenen i en stund. Det var ikke for meg. Jeg er glad vinden blåste meg hele veien hit. Jeg må ha en thumbnail til denne her episoden. Kanskje jeg tar her eller noe. Ups. Der. Jeg har brukt livet mitt på å prøve å planlegge hva jeg kan fra jorden rundt meg her. Jeg har gjort det veldig bra. Things considered. Oi, nå skrev jeg ut mikrofonen igjen. You, as a human being, you grow out of this physical universe in just exactly the same way that an apple grows off an apple tree. So let's say the tree which grows apples is a tree which apples, using apple as a verb. And a world in which human beings arrive is a world that peoples. And so the existence of people is symptomatic of the kind of universe we live in. Just as hair on a head is symptomatic of what's going on in the organism. But we have been brought up not to feel that we belong in the world. So our popular speech reflects it. We say, I came into this world. You didn't. You came out of it. We say, face facts. We talk about encounters with reality, as if it was a head-on meeting of completely alien agencies, and the average person has the sensation that he is a somewhat that exists inside a bag of skin, a center of consciousness, which looks out at this thing, and what the hell's it going to do to me? I recognize you. You kind of look like me, and I've seen myself in a mirror, and you look like you might be people. So maybe you're intelligent, maybe you can love too. And perhaps you're all right. Some of you are anyway. You've got the right color of skin, or you have the right religion, or whatever it is, you're okay. But there are all those people over in Asia, Africa, and they may not really be people. When you want to destroy someone, you always define them as unpeople. Jeg leste at han som driver og snakker, han er vist en filosof som døde for mange år siden. Jeg husker ikke hva han het. Putt sikkert navnet inn i redigering, hvis jeg husker det. Jeg har gått den samme veien i 13 år og har ingen idé et eller annet. Jeg rakk ikke å lese ferdig. Hallo, kan du... Ok.
Livet involverer for det meste å gå ut og være med andre. Men jeg har lyst til å vise deg en annen måte å bli mikset opp på. En veldig fantastisk ting du kan gjøre, og det er å danse. For å danse er å bevege seg i et mønster, og ikke mot noe sted i egentlig noe sted. Gjøre det selv destinasjonen. Og nyte og ikke komme frem. Dansing tar alltid 2. Men flere jo bedre. Alt danses litt annerledes. Så prøv vi å gjøre det med forskjellige ting. 8. Jeg må danse med 8-tasten. Join with 2 or more things, then stop moving. Ja. Skal jeg bli mindre? Vi må bli mindre. Oi! Vi er steiner. Var det. Jeg er jordbiter. En jordbit er klar til å bli født. Trykk X. Oi! Se der, ja. Nå ble det født en jordbit. En annen er klar til å bli født. Øyøverst viser det seg når det er klart til å bli født en ny. Først jeg bare skal fortsette til noe skjer. Jeg bare fortsetter, jeg. Ok, vi bare fortsetter. Det skjer kanskje noe til slutt. Jeg bare trykker på kryss etter litt. Den ble borte helt denne greia. Jordfamilien på tur. Hvor skulle jeg ha? Jeg skulle egentlig bli til 3 i utgangspunktet. Kan jeg bli mindre? Nei. Der, ja. Descend. Vi blir mindre. Jeg tror vi er partikler nå.
Æsj, hva er det der for noe? Er det et insekt? Hva er det du vil? Nei! Ups. Descend blir mindre. Sånn der. Jeg er trepollen. Der. Nå er vi små. Men er vi i lufta nå? Vi prøver å gå opp, vi. Hva er det der for noe? Ups. Vi prøver å sirkulere rundt, vi. Oi, der var det noe annet. Jeg tror dette er gress. Eller en blomst. Ah, nice. Hva er det der for noe? Det er ingen snakkebobler eller noe. Verdiløs vasel. Ser deg senere. Puck. Oi. Gå hjem. Jeg var opptatt med å ignorere deg. Nyt resten av livet mitt. Der er det noe. Hva er det for noe? Som kommer nå. We have this hostility to the external world because of the superstition, the myth, the absolutely unfounded theory that you yourself exist only inside your skin. Now, I want to propose another idea altogether. Billions of years ago, you were a big bang. But now you're a complicated human being. But so we define ourselves as being only that. If you think that you are only inside your skin, you define yourself as one very complicated little curlicue, way out on the edge of that explosion, way out in space and way out in time. And then we cut ourselves off and don't feel that we're still the Big Bang. But you are. Depends how you define yourself. You are actually, if this is the way things started, if there was a Big Bang in the beginning, you're not something that is a result of the Big Bang. You're not something that is a sort of puppet on the end of the process. You are still the process. You are the Big Bang, the original force of the universe coming on as whoever you are. See, when I meet you, I see not just what you define yourself as, Mr. So-and-so, Miss So-and-so, Mrs. So-and-so.
I see every one of you as the primordial energy of the universe coming on at me in this particular way. I know I'm that too. But we've learned to define ourselves as separate from it. Der var han ferdig med å snakke. Skal vi prøve å descende igjen? Ok. La oss gå ned til dypet. Se hvor langt ned vi kan gå. Kan vi gå ned til noe inn i den? Nei. Jeg har litt lyst til i denne episoden å se hvor langt ned jeg kan gå. Nå er vi på den. Oi, der er det en snakkeboble. La oss gå ned til snakkebobla. Vennene mine er her. Jeg liker det. Åh, er det mine folk? Der er det mer å snakke med. Jeg føler meg ok. Hvor langt ned er det til bakken? Jeg trenger å dra. Hei. Tanker er friksjon mellom ting og andre ting. Tanker ville aldri eksistert hvis alt tenkte at det var det samme. Når du går rundt og hører på ting, tankene deres vil være uttrykk av ditt sinn. Okay. Når du går ut og utforsker verden, vil du ha dine egne tanker. Og de vil reflektere tingene du hørte på og absorberte. Gi tenking en prøving. Bare prøv ikke ta det så seriøst. When the eye is lit up, think by pressing X. Ok. Denne solen i dag. Jeg er. Uansett. Kom tilbake til meg. Jeg er sikker på at jeg har sett deg. Men jeg har ikke noen anelse hvor jeg er en. Ok. 2 minutter til klokka er halv. Jeg vil prøve å bli mindre. Dette er annerledes av hva det var for et sekund siden. Eller er jeg? Hva? Oi. Er jeg en DNA-streng? Se, vi la deg frigjøre ting tilbake til verden. Åh, det er DNA-strenger her. Jeg er literally DNA. Wow, det er spacet. Var det C? Nei. Og X var det som var tanke. Nei, det var noe sånn. Lyst opp. Hva er den tankebobla der? La oss prøve å følge etter den. Ups. Jeg skal egentlig avslutte episoden nå. Så kan vi gå tilbake til DNA senere. Jeg tror ikke jeg kan bli mindre. Der tok jeg feil. Jeg kan bli mindre. Oi, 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 oi.
C? Nei, X var det. Vel, jeg kan avslutte med den der, som en avsluttende tale. Så takk for at dere så på, så What ses I vi would call a kind of neste a episode. basic problem we've got to go through first is to understand that there are no such things as things. That is to say, separate things. That is only a way of talking. If you can understand this, you're going to have no further problems. I once asked a group of high school children, what do you mean by a thing? And first of all, they gave me all sorts of synonyms. They said it's an object, which is simply another word for a thing. It doesn't tell you anything about what you mean by a thing. Finally, a very smart girl who was in the group said a thing is a noun. And she was quite right. A noun isn't a part of nature, it's a part of speech. There are no nouns in the physical world. There are no separate things in the physical world either. See, the physical world is wiggling. The clouds, mountains, trees, people are all wiggling. And only when human beings get working at things, they build buildings in straight lines and try and make out that the world isn't really wiggly. But here are we sitting in this room all built on straight lines, but each one of us is as wiggly as all get out.